Ok, dag 1, tagning 1. Ja, det ser fint ut. Veldig bra. Kør! Petter bestekompisen min. I forrige veka så hentet jeg Petter på legevakten etter han hadde prøvd å ta livet sitt. Så vi var enige om at Petter trengte å tenke på noe annet. Kan vi ikke bare gå ut midt på natta da, så tar vi med kamera, så finner vi folk å filme. Take 3. Hei, filmer du! Nei, jeg vil møte noen som sliter. Og det godt å kjenne på det da. Og at man ikke står helt alene. Hei, sånn. Takk for sist. Hei. Petter gjør seg klar til date. Tagning 1. Kjenner du på noe av det samme, eller utartet det seg helt annerledes? Jeg kjenner på mye av det samme av oss. Mm. Du tenker på angående hans? Ja. Ja. Men har du lyst til å møtes igjen uten ham? Ja, gjerne. Du må bare ha det sånn hele tiden. Bare tanken det går i ball, og det bare dritt. Det liksom poenget med å leve da. Du har ikke sånn her hele tiden. Unnskyld, vet dere om en fest? Høyre nå, for faen! Han deilig. Du med på sex. Har du dop? Hva du får panikk for? Følelse. Det blir jo bare jævlig slitsomt. Hvis vi alltid skal ha en sånn, vi har en krangel. Du driter jo meg. Altså, sykelen min som en jævla rollercoaster. Hva? Med filmen. Det må vi.